Ja, da var det på tide med en knivvideo igjen, og i dag har jeg med meg to kniver fra et amerikansk selskap som heter Spyderco. Og det er da Paramilitary 2 og Para 3. Dette her er foldekniver som er typisk foldekniver fra det selskapet, med en del sånne typiske kjennetegn fra dem. De bygger på en litt større modell som heter Military. Denne her Paramilitary er da litt mindre, og Para 3 er da enda litt mindre enn det igjen. Spyderco begynner vel å lage kniver sånn, jeg vet ikke om på slutten av 70-tallet, begynnelsen på 80-tallet. De var blant annet først ute med kniver med sånt lommefeste. De var tidlig ute med en spesiell eller åpningsmekanisme, altså som har sånn stort hål, så det skal være lett å åpne. Det var de tidlig ute med. Og så er de også tidlig ute med serraterte kniver. Men det som er typisk for Spyderco er at de har knivmodellene deres har ofte en betegnelse som henviser til yrkesgruppe eller arbeidsområde for kniven. Så når dette her heter da military en eller annen form, altså paramilitary og para, så må man vel anta at dette her er egentlig tenkt som en form for taktiske kniver, altså kniver for militært bruk da. Begge to er veldig like. Bladformen er ganske lik. Det ser ut som, ja, på grunn av det store hålet der da, som krever sin plass, så blir jo kniven sås ut som et sånt lauvblad omtrent. De har begge to lik funksjon på at du kan ta det momentet at du skal ha grepet ganske langt frem på dem. Para 3 er slik at den passer akkurat for mine hender i hvert fall. Perfekt. Da får du en veldig kort kniv, men det er fint å også åpne opp ting med og sånne ting. Det er nok ikke noe, dette er egentlig ikke noe turkniv. Dette er mer sånn hverdagskniv som du bruker til hverdagslige oppgaver, som å åpne pakker eller brev eller slike ting, og åpne opp strips og det som måtte være aktuelt å bruke kniv til vanlig. De er selvfølgelig også mulig å bruke ellers også. De har helt til vanlige turoppgaver også. De har et flat knivblad, så det er ikke noen det flater helt ut ifra å være ganske kraftig på toppen. Og så eggen er bare en par millimeter ytterst. De er ganske trygge i bruk, for de har en spesiell lås, som en såkalt kompresjonslås, som da skal, der det er omtrent som en sånn der, det som kalles for line lock, egentlig, men plassert på toppen, og så gikk den inn i et spår på kniven, slik at den er veldig mye tryggere. Det betyr også at i og med at du har det på toppen, så kan du da lukke den veldig enkelt med uten at fingrene dine er i vegen. Den er veldig trygg å bruke sånn sett. Synes jeg kanskje at Para 3 er det som jeg liker best, for det så passer den meg veldig bra. Paramilitary 2 da, som heter den andre her, den skal vi se, ja, jeg har ikke hanskene rett i det her nå. Den er veldig god med hansker, for da får jeg litt lengre grep på den, egentlig. Og så er det lengre blad da, hvis den trenger det. Men hvis du tenker at noen ganger du trenger et lengre blad, så er det ikke når det skulle være. Det måtte være når hvis du skal splitte ved og slike ting. Da er ikke dette en kniv du ville bruke til det uansett. Selv om sikkert det er sterk nok. Disse knivene her er ganske så like på mange måter. De har G10 plater på sine. Stål er CPM S45VN, begge to er laget i Colorado i USA. Så det er faktisk på en Golden Colorado USA Earth, bare for å være helt sikker. Spyderco er kjent for å være sånn ekte knivnerd-selskap, som de tester ut de fleste knivstål og materialvalg som finnes på markedet. Altså de har jo et stor bredde da, i forhold til det.
Så er det sikkert noen som lurer på om de har den dybden som trengs for å mestre alle disse forskjellige sårtypene. Det vet jeg lite om. Dette er faktisk min eneste Spyderco kniver, så jeg har ikke mulighet til å uttale meg om det, men jeg synes i hvert fall at det virker å være ganske solide kniver så langt, uten at jeg kan bruke dem kjempehardt. Bare for å vise litt, nå fant jeg fram handsken her. Med hansker så har jeg et sånn ganske greit grep på den Paramilitary 2. Og det er også ganske greit på Para 3. Det er vel neppe så enkelt å flikke opp da på med hansker på. Spørs hvor hva hansker du har da, selvfølgelig. Så er det ikke spesielt sånn teit da. Jeg synes vel egentlig at det som jeg opplever som litt trøblete med så her da, er at hvis jeg holder fingrene mine tett på den kompresjonslåsen, så klemmer den når jeg åpner den. Det har jeg aldri opplevd på andre typer kniver før, så det er i hvert fall åpenbart at det er et problem, i hvert fall sånn bruksmessig da, så er det ikke sånn kjempe behagelig da, å bruke den med i hvert fall sånn bar hud da, mulig at det funker bedre med hansker, eller det funker sikkert garantert bedre med hansker. Det er en ting som jeg reagerer på da. Og så synes jeg de tar litt mye plass i lomma. Formen her gjør at de tar litt plass, så at de er ikke så veldig mye større enn andre kniver, men det er at de stikker litt ut da. Det er ikke sånn, ja, altså den der profilen her gjør at det blir litt mer motstand i lomma da. Så de har liksom ikke helt, det har ikke blitt helt min greie, så jeg må bare innrømme det. Det som jeg liker med det her er at det er en veldig godt definert spiss, veldig solid, tjukt blad, så inni en veldig, veldig tynn og definert spiss. Du har veldig kontroll på bladet, i og med at du kommer så tett. Bladet er forholdsvis kort, det har et veldig godt grep, og du kan bruke det til å pirke med og litt sånt. Du bruker den til mye enklere til den slags bruk, det er mer presisjonsbruk da, enn mange andre kniver. Han er ikke spesielt god på, han er i hvert fall ikke bedre enn andre når det gjelder trearbeid. Sånn ekte turkniv så er vi ikke sett ned noe spesielt egentlig. Men til hverdagsbruk så er det absolutt en kniv du kan ha med deg i lomma. Det er det lov til å bruke kniv da, selvfølgelig. Hvis du kan argumentere for at det er lurt at du har det med deg kniv. Så ja, det var altså Paramilitary 2, som betyr generasjon 2, fra Spyderco, og Para 3, som neppe er generasjon 3, men som jeg tror faktisk at det er 3 rett og slett for at det ikke kom etter versjon 2 på den her. Uten at jeg er 100% sikker på det, noen som vet bedre kan arrestere meg på det. Og min favoritt blir da Para 3, rett og slett. Skal du bruke eller ønsker du å bruke det her som til hverdags eller til turkniv eller noe, så vil jeg kanskje valgt en annen farge enn en farge som forsvinner i naturen da. Det er kanskje ikke det smarteste valget jeg har gjort. Blå eller en knallfarge, rosa eller oransje eller sånne ting. Det er nok et bedre valg.